get me down again. Hei, jeg digger den effekten, jeg dritkult. Nå har jeg fått kommet meg til skolen min. Fann, det er en solfylt og fin dag. Hei, nei, sa mamma! Hello. Igjen! Igjen, hva? Jeg er da ferdig på skolen, vi har så internasjonal dag, som dere så. Så en liten time-lapse. Men nå er vi i Lillestrøm. Travletund, kanskje ta til noen større spise. Vi vurderer å kjøpe en barnepizza. Ja. Hva skal du ha? Tror du på, har du smakt det? Nei. Ha det, kan du smake det i stedet for... Nei! Nei! Kjøper du vann? Ja. Du trenger ikke å kjøpe vann, kjøpe brus, mye sundere. Ja. Det er veldig kult ifølge Henning. Ja, vi skal hvertfall, eller vi kjøpte akkurat pizza. Vi handler med ananas fordi jeg elsker ananas. Og... Hva er galt med ananas? Ananas på pizza? Beklager, så jeg er ikke så flink til å vlogge, men ok. Vennligvis. Jeg tok halve delen av pizzaen med ananas fordi jeg elsker ananas på pizza. Og så tok Henning halve delen uten. Og så lurer jeg, kan dere si meg, liker dere best med eller uten ananas, og så liker du ananas på pizza? Ja eller nei? Jeg fikk synes en veldig mye større del enn det, da. Ok, nå sitter vi på toget. På vei til... Oslo. Ja. Nei, vi skal til Oslo Underground. Vi stakk ikke til Oslo Underground, vi stakk faktisk hjem til Anna! Jeg har sittet og redigert i sånn time og halvannen. Vi skal nå spise is, og vi bare slapper av og nyter livet. Ja. Eller hva? Han er litt trøtt, hun sovna. Nei. Nei. Skal vi hente is? Vi skal hente is. Så vi hentet is, jeg spiste is, vi hentet frokostblanding, og da spiser jeg frokostblanding. Jeg er så ferdig med frokostblanding. Hvor mye har ikke du lyst på frokostblanding når man ser dette her? Fy faen, det ser jeg på det liksom. Jeg ser skalla ut. Jeg måtte bare si at jeg skal farge håret mitt i morgen, så da har jeg ikke lenger sånn her hårsfarge. Så hvis du ser meg og skjønner meg igjen, så er det ikke fordi jeg har en tvilling med annet hår. Hva? Jeg tuller ikke ta dem i vloggen. Nei. Jeg skjønner ikke meg. Åh, faen. Ja, by the way. By the way. Jeg ser i hvert fall på forsvinningssaker. Du har tatt reguleringen. Ja. What? Vi ser på Niklas Lund. Men han fokuserer meg her da. Herregud, jeg trodde ikke jeg hadde fått 100 spørsmål. Nei, ok, hør her. Jeg og Anna er ikke sammen. Hun er sammen med Dylan. Oh, faktisk. Bare se på meg. Hva skjedde med ansiktet mitt? Vent da. Ikke nå. Det er fordi hun plager meg. Jeg kunne ikke... Jeg setter meg i sofaen. Jeg setter meg i sofaen. Nå skal jeg imitere søsteren min. Nå skal jeg imitere Esther. Slutt og fuck munn så jævlig! Jeg skal få det så. Nei, så hva er det du skal gjøre? Gå bort. Se, sånn her er hun på meg hver fucking dag. Nei! Jeg kødder ikke, jeg er sånn her hver dag. Jeg sier gå bort. Hun bare, jeg sier gå bort. Hun er på meg hver dag. Hva vlogger dere? Helt ærlig, hver dag. Jeg skal sitte her, jeg skal se på TV. Vi har ikke TV her. Ødelegger hun. Esther føler seg så kul da. Dere er søster, ikke sant? Jeg er slow motion nå. Du,
Du bare vil være kul. When you try hard. Da blør du. Nei, jeg får modere nå. Oh shit, mate. Alle sammen, dere har nødt til å gå og abonner på kanalen til Anna. Vi snakker engelsk. Vi kommer til å matche hårfarge, se. Jeg har så Loki hans hår, se det. Jeg skal farge hår i morgen. Jeg skal farge hår i morgen. Oi, den kommer ut i morgen, så det går bra. For det er ikke liksom Loki, men dere ser jo den her i dag, for dere. Så dagen dere ser det her nå, så har hun foran dere. Men, klokken tre da, så da må du legge den klokken tre. Ok. Jeg må gå, jeg. I'll see you later, mate. Hvordan er Dylan? Grazie mye for telekjente. Broren min, 100. Ok, ha det. Men uansett, nå har jeg forlatt Anna. Nå begynner jeg med et eller annet sted på Nordstrand. Jeg er på vei hjem. Vær ikke særlig tippt opp lenger, sånn det var tidligere. Småregner. Jeg er nødt til å røkke T-banen, så vi tar så bare kjører litt sånn mantel, skjer ikke det, som vanlig. Ok. Først må vi ta oss og teleportere oss til T-banen. Jeg orker ikke å gå dit. Så, bring me up! Yo, wow! Yo, what? Ok. Jo, ok, ned. Åh, det funket jo. La oss dra hjem. Og etter en vakker timelapse er jeg nå hjemme i Drammen. Ja, uansett. Håper litt i dagens vlogg. Hvis dere likte den, skal dere gi den en tommel opp. Husk å abonner hvis dere kjørte fra før. Og hvis dere liker videoen min, ta så del med en venn av dere. Og be dem kommentere hashtag denne personen sendte meg. Ok, uansett. Vi ses igjen i morgen, folkens. Ha det godt.